Ja, dette den siste plansjen som jeg har fått oversatt fra engelsk, som så mange detaljer på at det nok umulig å få det fram i en kort presentasjon her. Men jeg ville bare benytte anledningen og vise deg, la oss si først, så ser vi her profeti. Altså fra Moses og fram til Malakias og David og disiplene og Jesus, de hadde med det profetiske å gjøre, og også i begynnelsen av apostlenes gjerninger. Det som jeg ønsker med disse plansjene, det å få fremheve det som nå er. Vi ser jo her tidligere så på den tid, ikke sant? Og så, men nå. Også den kommende tidsalder. Vi lever altså i det som har med nå å gjøre, nå, men nå. Åpenbaringen av mysteriet. Vandre i tro og ikke i beskuelse. Og det da Guds nådes frelseshusholdning. Og det da kongedømmet utsatt. Og så slutter denne Guds nådes frelseshusholdning ved at vi rykkes opp i luften for å møte Herren, og så skal vi til himmelen, og så braker det løs med det som har med antikrists trengselstid å gjøre, og Jesus kommer tilbake til Oljeberget og oppretter riket for Israel. Så du ser, så har vi her igjen profetier, men her er det ingen profetier, for det knyttet til hemmeligheten. Vel, det var bare en kort fremstilling eller kort forklaring av denne plansjen. Ok.